Ja, hei hei, ja, det er YouTube-kaptein igjen. Nå kan du få høre noe spennende. Nå skulle vi legge til land her i Primosten. Og når vi kom inn, så hadde ikke vi hatt å legge til på YouTube, så da føk tauet i propell. Men, med på turen, eller vi har sagt at vi er med på turen, så er vi med Gules største dykkere, Monica og Ørjan. Og Monica, hva har du drevet med nå? Nei, du må ikke! Hva har du gjort nå, Monica? Nå har vi liksom dykket og badet i norsk 19 grader. Ja, ja, men altså, hva har skjedd? Hva var det du så da nede i havet? Da så vi masse tau. Både i den ene og den andre propellen. Så da var det tau i bautrøsteren, som det heter, på fint. Og i propellen. Og hva gjorde du da? Jeg var nærme brødkniven og rydde opp litt. Nå var vi nærme brødkniven. Og det passer jo bra for et bra sted som heter Primosten. Så da er brødkniv og primost. Veldig bra. Ser du, er du stolt til dykkerkongen i Google? Fantastisk stolt. Det er utrolig kone. Ja. Sånn at vi sender, selvfølgelig sender du alltid kvinnen i kampen først. Ja. De lo litt, disse kråterne lo litt at vi sendte kvinnen ned på nytt vann, men sånn er det. Det er alltid her i hvert fall mannstradisjonen holdt i hevd. Vi er altså fire dykker i båten, og så klarer vi dette kunstet. Hei, hei!